Hei sånn, party people, prosjekt Erlend her. I dag we're gonna watch høydepunkt i Premier League. Recap the match. Forrige kamp, Westham slo Lincoln City 1-0. Litt heldigere Westham sikret seier, men vi kunne ha vunnet 2 eller 3-0. Men Lincoln holdt på å skåre 2-3, men heldigvis god keeper Fabianski redda den. Og forsvaret gjorde solid jobb. Så i dag møter Sheffield United. Ja, som Sheffield United har ikke sett dem laget som har vunnet ennå. Jeg vet at det er på bunntabellen et sted, så. Men de ligger på lur, så de kommer til å straffe hardt hvis Westham klarer å miste ball til motstander og straffe dem hardt. Men Westham er jo fortsatt på midt på tabellen, som ikke er langt unna på topp 4. Litt uheldig ved tap med forrige kamp i Liverpool. Så jeg tenker at hvis Westham klarer å finne vei tilbake, vinne formen i Premier League, og så ta med gode marginer, sånn som forrige seier i Carabao Cup, da Westham slo Lincoln City 1-0 og gikk videre til runde 4. Så jeg tenker at hvis Westham slo Sheffield United 2 eller 3-0, ville det vært helt supert for Hammers. Å ta med 3 poeng blir værende på London stadion. Er dere klare, folkens? Tid for Premier League. Westham mot Sheffield United. Here we go. Blech. Klame dritt. One day, no more fucking commercial on YouTube. All those Sheffield United Der er vi i players, gang. the likes of Ahmed Come on, Hossein, boys! Dylan and Thomas, who've got forward now It's firmly time back in the to Sheffield do it United Hammer style. As West Ham throw, West Ham, in yep. In the box! Yes! In there to West Ham! Jared Bowen, baby! Og herlig månedlig pasning av Jafal. Time to blow a bubble in the air, folks! Nydelig content her går West Ham. Og Bowen. Og Bowen gjør pirkeballen rett i mål. Boom! Veldig god start for West Ham. Fortsett sånn angrep med West Ham, så tar vi dette her. Go, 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 come on! Here comes West Ham! Antonio! Ei, og skuddet utenfor. Ja, tanken er god, Antonio. Neste gang skuddet går rett i mål. Der roter Sheffield United til. Nå har vi sjansen. Kom an, West Ham! På skudd, på skudd! Yes! Thomas Hossein! Midtball, general! 2-0 til West Ham. Sheffield United gjorde litt sløv fra utspillet. Til at West Ham rappet ball og sendte Thomas Hossein. Boom! Skuddet hardt rett i reppaskene. West Ham 2. Sheffield United 0. Sånn skal det gjøres, Sosek. Sheffield United corner. Åh, shit! Feberredning av Diola. Her er det bra, keeper. Not today, lad. Det skal ikke bli mål. Ikke faen. Vi skal holde 0. Og der er kampen slutt. West Ham 2. Sheffield United 0. Vel, da er West Ham 2 seier på rad. Back on track. Så det lover veldig godt for De Moyes og hans menn. Så nå har vi 13 poeng totalt i Premier League. Håper jeg at det fortsetter gode marginer, sånn at det finner vei tilbake og prøver å stay in top 4. That's the main goal. Og så tar vi gode marginer helt til en Europa League-kampen på torsdag. Så sekk, herlig bra. Jared Bowen, nydelig. Vi kunne ha et par mål til, men ja. Så lenge vi er 2-0, så holder det nok for meg. Hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Det er prosjektene jeg sier. Ses neste gang i neste video. Ha ha! Bye!
rart i hodet er kalde klang. Ja, kalde klang.